Hallo, alle sammen. Hva er det vi finner på med nå? Hei på dere, alle sammen. Ja, det er meg, Bjarne Breidal. Og hvis du ikke er en sølvgutt, kan du bli min gullgutt. Gikk gjennom stemmeskiftet for lenge siden. Sa ingen sølvgutt. Ja. Og med oss i studio har vi... Bjarne Breidal. Ja, det kom vel ikke som en bombe, eller hva, Bjarne? Nei, har vi begynt å filme, egentlig? Ja. Åja. Okay. Så, ja, hva er det vi spiller for nå? Ser ikke du det? Det er veldig rart hvis du ikke ser det. Det har allerede begynt å legge for meg. Det er koselig. Men ja? Ja, vi spiller jo Tetris. Er ikke det gøy å spille? Det er kjempeskikt det. Ja? Og nå spiller jeg faktisk mot deg. Ja, vi spiller ikke mot hverandre for en gang skyld. Jeg skulle si at vi spiller mot en nordmann. Nei! Cafeteria drop, jeg hadde perfect. Hæ? Åh, jeg hadde perfect, men så fikk jeg cafeteria-drap. Du må ikke gjøre det, da. Nei, det var helt rett i. Du må ikke lære så mye av meg. Men hva var det du sa for noe? Vi spiller mot en nordmann. Ja. Og han skrev, gikk gjennom stemmeskiftet lenge siden, så ingen sølvgutt. Ja, men da er du min gullgutt. Og du, Bjarne. Har du sett på mine YouTube-videoer? Helle måne! Tror du han har sett dem? Har du spurt han om det, kanskje? Nei, men vi tappte da. Det var jo helt forferdelig. Det gjorde vi, ja. Dette er rett og slett pinlig. Jeg er jo level 20. Det er det faktisk. Ja, men så legger det, og det er helt forferdelig dette her. Så... Ja, men hvorfor har du nevnt YouTube-kontoen vår før da? Eller kanskje han vet hvem vi er? Jeg vet ikke, det... Nei, du husker vel i startfasen når jeg lagde denne kontoen, og jeg... Hvorfor tror vi at du er? Nei, da jeg først hadde laget denne kontoen her, da viste du en rundt til alle sammen. Og du vet med de der eldre sentre-videoene mine. Men jeg fikk jo ikke så mye respons da, så jeg bare sånn, ja, da... Hvis folk ikke er så interessert i det, så får jeg bare legge det ut for min egen del, og hvis folk ser på det, så er jo det bare en positiv overraskelse. Og sånn har det nå vært da. Jeg har jo reklamert for Honda Goldwing, og rasister og fascister, og... Ja, diverse andre ting da. Så du har reklamert ganske mye, ikke? Ja, men du ser jo resultatet da. Ja, du har fått mange som sett på. Ja, vil du si mange? Ja, det vil jeg. Ja, det er jo veldig mange andre som driver med mye av det samme som vi gjør, da bare ikke like bra. Og de har jo på én episode flere viewers enn det vi har til sammen. Ja, det er på grunn av de spiller taperspill. Ja, det... Kan vel kanskje kalle det det da. Jeg kaller det faktisk det. Ja, jeg hører du sier det. Ja, jeg hører at jeg sier det. Snakk om å distansere seg fra fansen. Ja, jeg synes de distanserer seg fra oss. Ja, det var egentlig en ganske god måte å formulere deg selv på. Men hvis folk er så smarte da, hvorfor skal de se på våre videoer? For vi er smarte. Ja, men burde de ikke heller lese en bok eller noe da, hvis de var så smarte? Nei. Nei. Bøker er kjedelig. Ja, du sier det, ja. Jeg gjør det, ja. Ja, du gjør det, ja. Ja, jeg gjør faktisk det. Ja, jeg hører at du sier det. Ja, jeg også hører at jeg sier det. Ja, du kan høre deg selv si det, altså. Ja, jeg gjør faktisk det. Ja, men det er noe koselig, da, er det ikke det? Det kan være koselig. Det kan være koselig. Hvorfor er det ikke koselig? For det er jo koselig. Ja, det var en koselig ende. Hvorfor har du ikke vunnet enda? Ja, fordi jeg spekulerer i litt sånn der hulti-bulti-jukse, altså. Ja, jeg lurer på om de har holdt på i mange år og lært seg å hacke for at de skal jukse i Tetris. Nei, men jeg bare tror at det er noe sånn der mystisk som skjer her, for jeg tror vi sender flere enn dem, altså. Det er... Ei. Han svarte ikke, men det er sikkert på grunn av å spille det. Jeg kan jo spørre, har du sett Anders sin... YouTube-konto. Eller kanskje du vil legge han til på Facebook.
Vi taper jo! Det gjør vi, og det... Hva skjer? Vi sendte jo ikke så mange da. De sendte jo 44-29, vi sendte 31-19. Ærlig talt, hva er det som skjer? Jeg lurer på om vi skal kanskje ta og vinne en runde. Dere er en og sånn person? Nei. Nei. Det er vi ikke. Ikke? Eller? Ja, drite det. Ikke? Ja. Ja, jeg kjenner deg godt, eller hva, Bjørn? Hvordan kan vi være samme person? Da hadde vi vært veldig flink, da. Ja, åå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  Du må slutte med de kafeteriene. Ja, jeg må det, men det legger sånn da. Kafeteria drop. Jeg har fikk en. Du må slutte med det. Ja, åh, kafeteria drop. Det er ikke morsomt, Bjarne. Det er ikke morsomt. Det er jo litt morsomt da. Ja. Ja. Kanskje for de som ser på, de bare, åh, se på han, og så Bjarne Breidahl. Ja, de kan ikke spille Tetris. Ha, ha, ha. Kanskje vi skal utfordre dem til en kamp? Det var en kjempegod idé, Bjarne. Har dere lyst til å ha en runde med Tetris mot meg, Anders Breidahl, og... Bjarne Breidahl. Da kan jo dere bare legge meg til på Facebook, og legge igjen en kommentar, og gjerne like videoen også. Og så kan jo... Tommel opp. Å, helle måned. Og så kan jo vi bare finne et tidspunkt. Sånn... Vi er veldig fleksibel. Sånn, det, ja. Det er det. Nå er klokken for eksempel 2:05. Det er den. På natta! Ja, så... Må ikke si det høyt. Ellers kan vi få husarrest. Ja. Men da kan jo vi bare lage flere Let's Play-videoer, som du sa. Ja. Vi kan jo det. Det kan vi. Nei, så bare legg oss til og legg en kommentar og si sånn, ja, jeg har lyst til å utfordre dere, fordi jeg tror at jeg er mye bedre enn dere. Og så kan jo vi finne ut da, hvem som er best. Det hadde vært kjempesikt det. Ja. Det er sånn, hvis dere slår Bjarne Breidahl, så kan dere få lov til å utfordre meg, Anders Breidahl. Eller så går vi bare rett på å ta team. Ja, vi kan ikke lage bord da. Det kan vi ikke, nei. Jo, vi kan lage bord, men ikke teambord. Ja. Så det er det som er litt av utfordringen da. For vi kan ikke... Kan ikke du fortelle hvorfor vi ikke kan? Jo, fordi jeg og Bjarne Breidahl var litt på det der, ja, hvorfor kan ikke vi bare lage bord da? Jo, jo, for det er sånn, da sier jo jeg at ja, det er fordi vi må kjøpe det. Ja, men vi er jo i sommerferiemodus, så hvorfor kan vi ikke bare kjøpe det da? Ja, ok, det var en god idé. Woho! Og jeg tok knockout. Nice. Så, vi prøvde å kjøpe, men det gikk ikke. Og så så det, du kan tjene... rubiner med å gjøre ditten og datten. Og så gjorde vi det da, men så fikk vi de aldri, så vi er så gode. Så vi begynte å stille oss ledig til veldig mange sånne spørreundersøkelser, og vi løste mange av de, men vi fikk aldri rubiner for det. Og siden det fortsatt ikke går an å kjøpe rubiner, så har vi rett og slett fått skjegg i postkassa, og vi har rett og slett ikke noe mulighet da, til å kunne lage teambord. Var det greit beskrivet, Bjarne? Jeg falt litt ut på grunn av jeg leste hva som ble skrevet på chatten, og jeg regner med at du forklarte det bra, så ja. Ja, jeg nevnte det med at vi prøvde med oss på spørreundersøkelsene, men vi fikk ikke rubiner for det. Prøvde å kjøpe, men det gikk ikke an, og ja. Ja, for de skal være så rasistiske. De vil ikke at folk skal bruke rubiner. Litt rart det der. Jeg vet ikke om det er direkte rasistisk, men det er i hvert fall veldig dårlig det er en veldig dårlig forretningsmodell da. Hvor falt du ut nå? Ja, det er 3-2 da. Ja, men det... Oi, er vi 3? Eller... Oi. Oi. Hva er det? Er 3 mot meg? Da er godt gjort. Er det... Er det meg alene nå? Ja, jeg har jo falt ut. Så det er 3 stykker mot meg? Åja. Ja, men det er ute da. Men vi... Hva skrev du da?
Men det er faen meg godt gjort. Vi er gode, ja. Nei, vi er fetter og fetter. Ikke fetter og kusine, men fetter og fetter. To. Var det godt forklart? Ja, men ikke boys var fettere. For min åpne kassen. Kassen, yeah, yeah, yeah. Det er bare... Ja, det gjorde vi i forrige episode, da. Kanskje voldte den? Nei. Er det noen andre boys som skrev vi ikke har voldtatt enda? We are the play momenten. Oeo. Oeo. Nei, jeg kan ta Oeon, så kan du ta resten. On the playmanship. Nei, det, jeg kan ta den, og så kan du ta resten. We are the play momenten. Oeo. Herregud, jeg ble knocka ut der. Vi spiller mot skikkelig gode folk, vi. Ja, men det er ikke bra. Nå. For nå kommer jeg til å bli noe ut, for nå sliter jeg! We are the play moment, oh yo, in. On the play moment. We are the play moment. Come on a twip, when we run on the play moment. Men jeg kan jo begynne med... Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Boom, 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 boom. Hey, boom, Mr. Boom, President, boom, what is boom, the plan? Boom, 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 boom. More boom, and more boom, people. Boom, boom. No. Woohoo, yeah. Hey, Mr. Woo-hoo. President, yeah. I have been Woo-hoo. Told. Yeah. More and more people Woo-hoo. Is catching yeah. the cold. Boom, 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 allerging boom, is boom, sneezing. Boom, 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 the air is boom, not boom, clean. Boom, boom, and more boom, and more Jesus enjoys boom, boom, nicotine. Boom, boom, so, boom, hey, Mr. President. Bum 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 bum. Det var koselig. Ja, det var egentlig... Cafeteria drop. Ja, det har fått et par av de her også. Men ja, kanskje vi burde begynne å gjøre det oftere. Litt sånn her duettidspørsmålstegn. Husker du det? Du har tidsspørsmålstegn? Ja, når vi hadde med den godeste... den godeste episoden der vi hadde Blues Brothers! Ja, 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 ja! Det var jo du har tidsspørsmålstegn, og så sa du, start med våre videoen da! Ok, og så gjorde vi det da! Vi gjorde jo faktisk det! Ja, vi gjorde det! Til alles glede og spott og spe! Lever du fortsatt? Jeg lever som en potet i paringstida. Det er veldig bra for at jeg sliter nå. Ja, men det gjør jeg også akkurat som en potet i paringstida. Sliter de da? Oh, ja. Har du noen gang sett testiklene til en potet? Nei. Nettopp. Så... Har du? Nei. Det blir koselig. Nei. Oi, oi, oi. Har du lyst til å se de altså? Ja, det er hvis jeg kan få se en potettestikkel for første gang, så hadde jeg ikke sagt nei takk til det, for jeg er jo litt usikker på om poteter i det hele tatt har testikler. Hei, da. Ja, jeg tror faktisk ikke de har testikler. Ja, nettopp. Nå skrev de sorry red team. Ja, men hvorfor sa de sorry red team da, din gamle gris? Fordi han er på vårt lag. Ja, og derfor skulle han gjort en bedre jobb. Ja, det er derfor han sa beklager. Ja, men det gikk ikke godt nok. Ja, vi fikk ikke lov til å se hårdet til ham. Jeg synes han var litt rask ut der. Jeg synes han var det. Få opp han tar en titt innom YouTube-kontoen da. Ja, det hadde vært veldig gøy det. Kanskje vi får en ny lojal fan? Legg inn en kommentar hvis det var du som vi spilte mot. Ja, det hadde jo vært kjempekoselig, for da kan jo vi invitere deg til en ny revenge-runde. Og det hadde vært kjempesjekt. Ja, jeg tror seerne våre hadde likt det, eller hva, Bjarne? Kanskje han kan bli invitert med som en fast karakter? Ja, det kunne jo vært koselig, men det er jo forbeholdt at han ikke er et rumpehull, da. Legg inn en kommentar hvis du er et rumpehull. Det er sånn, Geir, han kunne jo gjerne vært en del av vår gruppe, han, men han er... Jeg sendte mange flere enn dere, jeg sendte flere enn dere til sammen. Men han er rett og slett for irriterende til å kunne invitere inn i studio flere ganger. Ja, han er vel kanskje det, ja. Ja. Hvis ikke mamma sier det, hun kommer jo til deg. Ja, Bjørn, du må jo ta det
broren din med på video da, sånn at han ikke sitter alene. Var det moren din? Ja. Ja, ok. Men jeg vet ikke om vi faktisk har nevnt det. Nei, vi har ikke det. Vi trenger ikke gjøre det heller. At Geir er... Jo, det har vi nevnt. At Geir er min bror. Når var vi nevnte det da? Tror jeg bare vi kom inn med det en eller annen gang. Ja, ok. I de tidligere episodene da? Det var faktisk ikke en fremtidig episode. Åh, det kan jo hende. Men ja, for dere som ikke vet det, så er Geir, det er lillebroren din, er det ikke? Jo. Jo. Han er født i 1999. 1999? Så han er 16 da, eller? Da er han 15, ikke han er? Åh, så han har ikke fylt den da? Jeg er faktisk litt usikker. Jeg driter noe i han der klovnen der. Nei, men han er noe broen din da. Det spiller ingen rolle, du har jo hørt han. Ja, men søsken kjærlighet. Det finnes det ikke. Det må da være noe som alle liker. Hva var det vi kalte det? Det var søsken kjærlighet. Det er noe som alle må ha. Brødre og søstre og mor og far, det er søsken. Ja, det er søsken kjærlighet. Er det faktisk en sang, eller er det improvisasjon? Jeg håper nå i hvert fall ikke det er en ekte sang. Vi vinner jo mot Fluffy. Fluffy Float 26. Someone should join my team. I know Bjarne. He is my cousin. You guys know each other or something? Nei, vi heter bare samme. Vi er på samme lag her, og vi kjenner ikke hverandre. Ja. Det var dumt spørsmål. Ja, nei! Nå må du jekke deg ned. Det finnes ikke noe som heter dumme spørsmål. Bare dumme svar! Ja, ja. Så lenge det ikke er sånn, hvorfor inviterer ikke dere Geir på flere videoer? Det er et dumt spørsmål. Nei! Det er et veldig godt spørsmål. Da kan vi svare, han er irriterende! Ja, det er i hvert fall et godt svar da. Ja, ikke et dumt svar. Det er veldig, veldig godt svar, det altså. Det synes jeg i hvert fall er Bjarne Breidal. Og hvis du er ikke Bjarne Breidal? Jo, er jeg ikke det? Nei, jeg er Bjarne Breidal. Ja. Eller jeg da? Kanskje jeg er Anders, og ja, du er Bjarne? Ja, nå stilte du et veldig filosofisk spørsmål da. Ja, jo, kanskje det, ja. Ja, hvorfor stiller du egentlig så mange filosofiske spørsmål, Bjarne? Jeg gjør ikke det med vilje, det er bare rent tilfeldig. Ja, jeg er bare en filosofisk person da. Ja, har du studert filosofi eller noe? Studere? Hva er det for noe tull da? Jeg jobber, jeg! Ja, du har noe studert tidligere da. Ja, jeg har vel kanskje det, ja. Ja, du har jo gått på skole, har du ikke det? Ja. Har du ikke fullført både første og andre klasse? Jeg tilførte det faktisk 3. klasse også. Ja, og da har det sikkert gått 7. og 8. også da. Nei, jo da, jeg har jo det. Ja, ellers hadde du hatt et skikkelig problem med å både lese og skrive. Hva er det for noe? Ååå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 å Stopp humortoget! Hva er endestasjonen om jeg tar å spørre? Det skulle du likt å visst. Ja, det er derfor jeg spør. Jeg har ikke vært på endestasjonen der. Du har ikke det, nei. Nei, har du? Er det NSB som driver det? Det kan hende, de er jo alltid forsinket. Ååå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 
Bergen City. Ja, han går vel ikke lenger enn det, nei. Nei, jeg tror ikke det. For det er ikke... Kanskje jeg tar bybanen videre, da? Nei, du og du, Bjarne. Du er litt av en hyba-lyba person. I know Bjarne. He's my cousin from the name. Lol, oops. Yay, more people came. Hi, guys. Did you come? Did you come? Come? Åh, jeg skulle skadde det samtidig som deg. Men det gikk ikke det. Vi har faktisk like langt navn nå. Anders og Bjarne, det har jeg ikke lagt merke til før. Det var litt sånn spesielt. Litt ja. Freaky, faktisk. Og så starter mitt navn med en A og din med en B.
Tilfeldig? Ja, det må det nå være. Ja, jeg er litt skeptisk. Ja, ja. Da må vi tenke over det, ja. Ja, ja. Til alle dere som ikke har lagt til Bjarne på Facebook. Hva er det egentlig moren din heter, Bjarne? Jeg synes vi skal holde hemmelig. Hun vil ikke bli avløst. Ja, men alle vet jo hva min mor heter. Ja, men min mor vil ikke bli avsløpt på YouTube. Ja, ja. Hun er litt redd for at det kommer sånn skumle folk og så... Åh, du vet vi navnet på moren til Bjarne Breida, eller skal vi gå med og ta hun? Ja, ja. Og så kommer de og tar, krever løspenger fra meg. Og da er jeg nødt til å spille mange konserter som jeg ikke tjener penger på. Og for at jeg skal betale løspengene. Det blir jo bare stress. Jeg tror du overdriver litt nå, Bjarne Bangude. Det er ikke jeg, det er min mor som har sagt det. Er hun nervøs, eller? Hun er litt nervøs, ja. Ja, så er hun litt rart. Litt sånn som bestemoren din, stoler seg helt på systemet. Ja, ja, men nå har jo hun snart tatt sitt siste åndedrag også, da. Har hun det, ja? Ja, hun er jo 3 år. 3 år? Nei, vel. Nei, hun har ikke fylt 84 enda, hun er 83 år. Nei, jeg tror du sa 3 år. Nei, 3 år 80. Jeg hadde tenkt å si 3 år... Nei, 84, men hun har ikke fylt året, og det tror jeg er i desember. Du vet at du gjør det veldig vanskelig for meg når du faller ut hele tiden. Det er ikke min feil, Bjarne. Det er ikke min feil. Jeg vet ikke hvorfor jeg spiller så dårlig nå. Det spilte jo så mye bedre i sted. Jeg vet ikke om det er på grunn av at jeg er level 20. Det kan gå til henne. Jeg tar en liten sånn... Valopipop imot level 20 her. Men vi hadde jo en episode tidligere, ikke i dag, men faktisk i går, siden vi har byttet dato nå. Men ja, din tullebok, ja. Da snakket jo vi om hva vi egentlig skulle gjøre på neste episode med Tetris. Hva var det vi skulle det? Ja, vi skulle se på Boys Voice. Det skulle vi gjøre. Hvorfor ser jeg ikke vi på det? For jeg spurte deg, og du sa... Nei. Og det er faktisk sant, Bjarne. Det er faktisk sant, det. Ja. Men jeg synes det var viktig at vi ikke kom ut med det sånn at... oi, han var flink, han der Amstan. Ja, jeg tror han er en Platinum-spiller. Han er nok det, ja. Nei, jeg synes det var viktig å få fram sånn at ikke folk begynte å lure sånn her. Og vi skulle jo egentlig sitte og se på Tetris og... oi, beklager. Tetris og Boys Voice. Men her var det bare Tetris. Nå ble jeg skuffet. Men neste episode kan jeg garantere deg Boys Voice og Tetris. Ja, det høres jo ut som en ganske så god kombinasjon det, Bjarne. Vi gjør jo faktisk det. Ja, det... Eller hva sier du, Anders? Jo, jeg vil nå påstå at det er en ganske god idé. Eller hva, Bjarne? Ja, jeg synes jo nå det, eller hva, Anders? Ja, jeg syns nå det. For... Hvorfor? Ja. Ja, jeg syns nå det. Har du fått ut? Åh, ja. Du må slutte med det. Jeg tror vi... Skal vi si neste tre runder til? Ja. Eller skal vi ta 5? 3. 3. Da må vi vinne i hvert fall 2 av de da. Hette han Hår? Vare? Våre? Ja, hvis det hadde vært Hår, så hadde det skulle vært en Hår der. Det var det jeg lurte på, men hva blir det da? Våre? Våre, ja. World of Våre. Did that come where? That's what we... det er ikke rart du faller ut hvis du ikke spiller da. Asking. And that's... What she said. Ja, men jeg kan bare spille sånn defensivt der, for ellers blir jeg bare knocka ut uansett. Men, ja, hva for med den holdningen? For i stedet for å sende så fryktelig mye selv. Sånn blir du knocka ut? Ja, mest sannsynlig. Så prøver jeg hovedsakelig å basere meg på å sende det han sender til meg. Cafeteria!
Men nå er jeg ute. Ja, det har jeg også vært. Og der er våre ute. Og der er du ute. Ja. Så da tappte vi første runde. Da må vi vinne i neste to. That's what we're asking, and that's what she said. Dette er skammelig dårlig, altså. Men det blir sånn at level 20-spilleren taper. Ja, men hva med level 12-spillerene da? De dritter vi. For de er jo bare nettopp blitt gull. Ja, og en kjeft full av hull. Det er ikke tull. Fikk du deg et... Ja, du tok den? Ja. Legg inn en kommentar hvis du tok den. Ja, eller legg inn en kommentar hvis du ikke gjorde det heller. Da kan vi forklare. Jeg vet ikke om vi har... Eller kanskje vi skal ha det der vi forklarer folk om blomster og bien-episode. Kanskje det. Det er jo sikkert mange der ute som ikke har foreldre som tar seg tid til sånne ting. Så kanskje Bjarne og... Anders og Bjarne skal gjøre det en episode. Og kanskje de nå foreldre kommer i morgen og sier hei lille Geir, eller gutt, eller jente. Nå skal jeg, nå skal jeg fortelle om blomster og biene. Og så sier de nei, det vil vi ikke, for at vi skal lære på YouTube av Anders og Bjarne Breidal. Så det, nå når de har sagt det sånn, så kan ikke vi trekke oss. Da må vi gjøre det. For ellers blir de skuffet og kommer aldri til å lære om noe, for de er klar for å lære av Anders og Bjarne Breidal. Ja, det er, vi har mye visdom som vi kan fortelle til alle dere hubaluba-personer der ute, eller hva, Bjarne? Ja, vi har vel kanskje det, eller ja, hva, Anders? Fordi jeg er nå i hvert fall P-I-M-P, og det er jo lett for dere alle å se. Nå er jeg litt usikker på om du er det, men er du det? Ja, jeg er nok også det, ja. Ja, det hørtes i hvert fall sånn ut når du, som du beskrev hvordan du fikk din forrige kjæreste. Vi var hen! Så gøy var det. Da må vi vinne siste nå, da. Ja, det syns nå i hvert fall jeg. Ja, fy takkene, jeg gleder meg til å lære Knoll og Tott om blomster og bier. Det kan bli koselig. Ja, det kan egentlig bli det, altså. Hvis ja. Jeg slutter med disse kafeteriedropsene, så... Så kanskje vi vinner rundt her, og... Kanskje det. Kanskje ikke. Kvifor ikke. Slo meg! Oh, da tappte jeg. Ja. Jeg tok en stygg, stygg misdrop der på slutten. Og ikke nok med det, men du slo jo meg i utholdenhetskonkurransen. Ja, men det er jo på grunn av jeg har trent opp stemmebåndet ja, mitt. Ja, du har... Skal vi ta to til, eller best av fem? Hvis vi taper noe, så må vi ta en best av fem. Ja. Ja, det er det. Ja, for vi har jo faktisk, vi har ikke lagt den ut enda da. Ja, det har vi ikke. Men jeg har jo lagd sangskule nå, som vi har mast om veldig mange ganger. Eller har vi egentlig? Nei. Vi er blant oss to har i hvert fall gjort det. Det har vi. Men vi har egentlig holdt det hemmelig til folkens der ute. Men det skal komme en sangskule med Bjarne Breidal og Anders Breidal. Ja. Og der... viser jeg veldig mange tips til hvordan du kan få en sånn dyp og god og fin sølvguttstemme som jeg. Og den har allerede funket ganske så bra på meg, Anders Breidal. Ja, du hørte jo det at han holdt ut nesten like lenge som meg. Ja, det... Selv om jeg kunne trykket litt til, så ja, var han veldig flink der. Ikke ydmyk meg. Så var han veldig flink der. Ja, tusen takk, Bjarne. Jeg har brukt en del av tipsene dine, altså. Men de skal ikke vi snakke om så mye her, fordi da ødelegger vi nesten overraskelsen til de andre fansene. Ja, da har du helt rett i. Og nå begynte jeg å slite. Ja, men tror du at det kommer til å bli et fast innslag på vår kanal? Nei, ikke et fast innslag, men det blir et par episoder, tror jeg. Ja, du tror det, ja. Jeg tror kanskje det.
Ja, det er noe, det tror jeg for det blir kjempekoselig, eller hva, Bjarne? Det er bare spørsmålet hvor mange tips jeg skal gi dem. Først må de faktisk vise deg at de faktisk er verdige, da. Og da må de se på videoene og vise at de kan bruke tipsene mine. Det som hadde vært en fantastisk utfordring til folkens, det er hvis de hadde sett på dine videoer, øvd litt hjemme, sånn privatist, og så hadde de lagt video-respons til deg, og da kan du gi feedback til dem om hva de trenger å øve mer på, og hvis de er gode nok, så kan de bli forfremmet til neste episode. Hadde ikke det vært en utrolig kul idé? Det hadde vært veldig kul idé. Ja, det hadde jo virkelig, da hadde vi virkelig fått et godt samfunn rundt Anders og Bjarne Breidal, hvis vi hadde fått så mye respons. Og du vet at hvis vi minner meg på det til neste episode, så kan vi si det opp på den. Det glemmer nok ikke jeg med det første, for å si det på den måten. Ja, men jeg gjør ikke det for å si det på den måten. Det er bra. Ja, for å si det på den måten. Ja. Oi, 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 cafeteria drop. Det er ikke bra, for nå må vi vinne. Jeg lever fortsatt, jeg også. Men jeg skulle gjerne foretrukket varmen fra kvinnen i stedet. Og vi vann! Det var noe 3-2 da, men vi vann! Hvis for deg, vi vann! Vi vann! Og nå er det 2-2-ho! 2-2-o! Ja! Så hva var det? Da blir det last runde. Ja, startet med en kafetere. Ja, det gjorde nesten jeg. Jeg trykte heldigvis på riktig feil knapp. Men nesten feller ingen fra... Den store, hvite, fine høsten. Tralalalalalala, lalalalalala. Ja, så har du en god historie å fortelle? Ja, det var noe, du vet han godeste fatteren. Fatteren, ja. Ja. Han var en syndig kar. Han gikk lavmelt gjennom livet. Hva var det du sa for noe? Han gikk lavmelt gjennom livet. Han gikk hva for noe gjennom livet? Ja. Har du ikke hørt vinskvetten? Nei. Ikke akkurat den, i hvert fall. Ja, men skal vise den til deg en dag i dag. Ja, men det er da koselig. Ja, men du vet nå han godeste fatteren. Fatteren, ja. Ja, han har... Jeg vil ikke anklage han for plagiering, men å helle måned, altså. Du må ikke gjøre det, da. Nå mistet jeg tanken min, men du husker jo vår episode med Kosekrogen. Ja. Ja. Han har laget en kosekrog på Facebooket. Er det koselig? Oi, fytt akkurat, altså. En tull. Greit, da. Jo, han har laget en skikkelig koselig kosekrog på Facebooket, og der kan man rett og slett diskutere litt sånne abstrakte og surrealistiske ting, og helt normale samfunnsproblemstillinger, da. Og der har jeg vært litt aktiv, da. Og mens vi snakker om ondskap og sånne ting, da, så kommer jeg på tanken at jeg har jo vært kjent for å være en ganske ondskapsfull liten krabat gjennom min barndom, da. Ikke bare barndom. Så jeg spurte han, fatteren, er ikke jeg ond, da? Jo, du er definisjonen på ren ondskap, jo, Anders. Og da bare, å, jagge meg døtte. Og da fikk jeg litt sånn der flashbacket til hva jeg ville ha gjort i de situasjonene, da. Og da fikk jeg den ideen da, om at jeg skal rett og slett snike meg inn i alle deres hus og stjele deres kaffefiltre. Fordi jeg kjenner en liten hubaluba-person som vil gi meg spotpris på kaffefiltre da. Så jeg vil rett og slett tjene fryktelig mye penger da på det illegale kaffefiltremarkedet da. Og det er ikke du invitert med på, Bjarne, men jeg skal selvfølgelig spandere en solobrus på deg når jeg har hentet inn profitten. Er ikke det koselig? Men hvorfor tar ikke du kanskje jeg får en cola, da? Jeg synes det var veldig ond.
Ja, hvis du skal være så bastant på det, så skal du få en cola-brus av meg i stedet, da. Og en solo. Og en solo. Du, you driver really hard bargain, Bjarne. Ja, gjør vel kanskje det, ja. Ja, du gjør nok kanskje det. Men uansett, ja, den godeste dame der på forumet, hun sa at... ja, men det kan du ikke gjøre, fordi vi har sånn spesielle kaffemaskiner med bare, som vi bare har ett filter på. Og da sa jeg, jeg håper ikke dere kjører samme filosofi rundt kondomer og undertøy. Og kanskje de gjør det? Ja, men jeg kommer til å ha hvis du gjør det. Jeg fikk nå aldri svar på det da. Men det fikk meg faktisk på en tanke da, at de nevnte jo det at de hadde en veldig sær kaffemaskin. Og jeg kjenner jo en ganske sånn hubaluba-person da, som rett og slett samler på sære kaffetraktere. Og han tror jeg ville gitt meg en ganske god pris på det også, for slik som de beskriver den, så er den veldig sær. Vil ikke du si at den er sær også, Bjarne? Jo, for vi var han med to nøkker fra Bjarne. Ja, da er det 3-3. Breidal. Ja. 3-3. Men denne hubaluba-personen da... Men jeg falt ut deg. Han jeg har jo vært hos han før da, det er jo derfor jeg kjenner han da, selvfølgelig. Og han inviterte meg inn på hans personlige kafé da, som han kalte det. Og det var rett og slett et lite rom der hvor han hadde samlet opp alle disse kaffetraktene sine da. Og det som er veldig å merke, det er at etter han hadde kalt det sin personlige kafé, så synes jeg at han lo litt sånn unødvendig mye. Han var sånn, ja, og dette her er min personlige kafé. Og... Det var ikke litt mer sånn her. Nei, det var ikke like koselig som det, altså. Jeg synes rett og slett at det var litt flaut for alles del, altså. Så det var litt sånn rart da. Men sånn med tanke på hvor mange kaffetraktere han hadde, jeg tror jeg telte opp til 40 på det lille sekundet som jeg fikk lov til å være der inne. Så skulle jo man tro at en slik hubba... Teller du så fort? Så skulle man tro at en slik hubaluba-person skulle invitere på en kopp kaffe i det minste, eller hva, Bjarne? Kanskje han ikke vet hvordan han lager kaffe. Ja, for det han sa det var at... ja, men det som er... jeg må ikke ha Bjarne Breidal stemmen da. Ja, men det som er faktumet er at... Det som er det dumme med å ha sære kaffetraktereer, så er det det at kaffen din smaker rett og slett litt sånn sære. Og jeg synes at det var en veldig dårlig unnskyldning da. Og han sa at han drakk ikke kaffe selv, og derfor kunne han ikke spandere mer på kaffe. Men det som jeg synes er litt merkelig med denne personen da, det er at jeg har sett han så mange ganger på flekken. Du vet jo hvor flekken er. Og, nei, det er ikke på buksa mi, ha. Det er kaféen jeg snakker om, selvfølgelig. Og han har ofte en kaffekopp i hånda sin, når han er på flekken, altså, rett og slett. Og, du snakker det. Jeg falt ut, jeg. Ja. Det gjorde jeg før den runder. Du kunne ha sagt det, da. Jeg sa jo det. Da hadde jeg sluppet å miste så mange poeng. Ja, men jeg så jo han ofte der med kaffekopp, så jeg tror rett og slett at han er et rumpehull, ja, altså. Han er et kjempestort rumpehull. Ja. Kanskje han har et kjempestort rumpehull? Det kan godt hende. Det er nok en grunn for at han har så mange kaffetraktere. ja, men hva sier du til dette da, Bjarne? Jeg sier... Habibo? Shubiruda... Ha det bra! Og så, og snakkes vi! Snakkes! Senere! Sikker på det? Bam, bam. Ja. Jeg tror nå det da. Kanskje.